Hvis du drar til Paris, så, og du tar bildet av Eiffeltårnet, ja, etter det har blitt mørkt, ja, så ikke publiser det bildet. For det har du ikke lov til, med mindre du har søkt om det på forhånd. Kjære lyttere, kjære ørevenner, kjære seere der ute. I dag har vi en ny episode av Fotopodden, og vi skal i dag snakke om noe viktig. Vi skal snakke om ytringsfrihet, sensur, privatisering og algoritmer. Og hvordan alt dette her påvirker vår mulighet, ikke bare til å filme og fotografere og dokumentere det vi ønsker, men også å publisere det. Vi kan komme kanskje også litt inn på GDPR og masse andre rare ting. I dag er det meg og Thomas Brun. Hei, hei. Faste teamet som sitter her. Ja, det en stund siden vi to har gjort denne episoden, er det ikke? Ja, så det var på tide, synes jeg. Ja, ja, absolutt. Ja. Eller var det fordi vi ikke fant noen gjester? Det kan være det også, men det skal vi holde for oss selv. Ja, det var det, ja. Det skal vi ikke si noe. Det var jo en tid da man ytret seg ved å skrive leserinnlegg i avisa, eller man var med på en demonstrasjon, eller stod på stand og delte ut løpesedler, som egentlig var de måten man hadde å ytre seg på hvis man ikke var journalist og kunne skrive ting selv, eller jobbet i NRK. Alt måtte igjennom en redaktør hvis du skulle få publisert noe. Ja, hvis du ikke skulle stå på gata og rope. Ja. Ja. Og det gjorde jo at det man leste, for eksempel, det var jo, det antok vi jo var sant, for det hadde gått gjennom en redaktør. Men så fikk vi internett, og da ble jo informasjon fri for alle. Alle kunne publisere hva som helst. Og A, vi trodde jo at man ikke lenger ville være uinformert. Alle ville ha tilgang på all informasjon, så feil kunne vi ta. Og alle skulle kunne egentlig si hva de ville. Mm. Det ble jo ikke sånn. For det kom jo noen algoritmer inn der, for eksempel. Men det er egentlig litt lenger ut. For ikke å foregripe begivenhetens gang her, så kan vi jo begynne med utfordringen med å faktisk få dokumentert det som skjer. Ja. Vi lever jo i en ganske fritt land. Og egentlig har vi lov til å fotografere nesten hva som helst, nesten hvor som helst. Men hvem er det som bestemmer det? Altså, det er jo veldig mye noe som foregår på private områder. Du er på et kjøpesenter, eller du er på en konsert, eller du er på et eller annet sted som noen private eier. Og de kan bestemme selv. Det er jo ikke det offentlige der som bestemmer hva som er lov og hva som ikke er lov. Så plutselig så kommer det en vekter og sier at du har ikke lov. Mm. Og vi... For min del da, så begynte jo mye av dette her med en episode hvor en kollega av oss var på Oslo S, ja, og skulle fotografere. Inne på sentralstasjonen? Inne på sentralstasjonen, ja. På det offentlige området i hallen der, han skulle ha en utstilling om kollektivtransport i Italia, og skulle ta de siste bildene til den utstillingen, og gikk rundt der med et enkelt lite kamera, ikke noe mer rigg enn det, og så kommer det en sånn gorilla bort til han og forteller han at der er det ikke lov å fotografere. Utfordringen er selvfølgelig at går du på nettsidene til Bane NOR, så står det eksplisitt at det er lov å fotografere. Mm. Og det er jo sånn, jeg tror det er en liten gråzon der, med tanke på at hvis du rigger deg opp, og du ber folk holde seg unna stativet ditt, og du skal på en måte ta mye plass. Og du står med lys, og du står med alt mulig. Ja, ja. Så tror jeg du må sjekke på forhånd. Ja. Men hvis du går rundt der og tar en selfie med mobiltelefonen din, eller hvis du bare har et kompakt kamera og tar bilder av visse ting der, så er det ikke noe... Det er lov da, tydeligvis. Det er lov, og ja, det er eksplisitt lov. Ja. Nå hadde jo denne kollegaen vår faktisk vært ute for akkurat det samme før. Okay. Så han hadde jo sjekket dette her, og visste at det var lov det han gjorde, og at vekteren enten ikke visste hva han snakket om, eller kjedet seg på jobb og hadde lyst til å ta noen. Det er veldig ofte det, tror jeg. Nå er kollegaen vår ikke spesielt høy, ikke spesielt brei, ikke spesielt fryktinngytende på noen som helst måte. Så for sikkerhets skyld så hentet denne vekteren to vektere til, så de kunne så tre stykker rundt han og true med å fysisk bære han ut av Oslo S. Hvis han ikke etterkom, et helt urimelig krav, fordi han gjorde noe som faktisk var lov. Og da er jo spørsmålet, hvor mange har guts til å stå opp mot tre gorillaer som kommer med trusler, selv om du vet du har rett? Hvor mye er det verdt å få tatt de bildene? Eller lar du bare være å ta de bildene, og lar være å gå tilbake en annen gang for å ta de bildene, rett og slett fordi du har hatt en dårlig opplevelse, og du synes ikke det er noe gøy å ta bilder her lenger. Og hvilken frihet har man da til å ta bilder? Og så hadde jo vi noen runder med Bane NOR etter dette her, for jeg kontaktet dem som journalist,
og spurte, og de var jo helt tydelige på at det var lov. Samtidig så kom de med noen sånne rare påstander om hvorfor vekterne hadde gjort dette her. Om at han hadde brukt stativ, og det var jo veldig lett å se på videoen at han ikke hadde. Og det var mye, det var verre ting enn det de påstod, altså, som jeg ikke skal sitere dem på, men de prøvde liksom å få dette her til å bli den brukerens feil, da, selv om de hadde alt sammen på overvåkningskameraen, og det kunne lett bevises at det ikke var sånn. Men da virket det som Bane NOR til dels tok vekterselskapets parti. Ja, forsvarte dem og deres handlinger. Kanskje de også bare hadde snakket med dem, og så hadde de prøvd å liksom forsvare hvorfor de gjorde det sånn som de gjorde. Det kan være. At de fant ut senere bare, åh, det er faktisk lov å ta bilder her. Vi dreite oss ut, men det er mye enklere. Og da har jo Bane NOR gjort en feil ved å ikke gi tydelig nok instruks. Ja. Og det kan jo være mange elementer her at vekterselskapet ikke har gitt tydelig nok instrukser til vekterne sine, kan også være en greie. Eller det kan være vektere som kjeder seg på jobb. Og når det kommer en kar på noen 60 år, som er 1,60 høy og tynn og liten, så må du jo føle deg utrolig tøff som vekter hvis du begynner å yppe deg, tenker jeg. Ja, det er litt det. Sånn her, og du skal jo forhåpentligvis da kunne utfordre dem litt, og bare si sånn, men si hva jeg har gjort gærent. Hvis du blir stoppet av politiet på veien, for eksempel, og du ikke har gjort noe gærent, og de sier at du har gjort noe gærent, så men du må jo si hva jeg har gjort gærent, og bevise at jeg har gjort noe gærent. Ja, men de må jo ikke det. Det er jo det som er greia, ikke sant? Politiet har en politimyndighet, og det er jo en del av myndighetens voldsmonopol. De har rett til å gjøre en del ting, og de kan si, nei, vi kan ikke fortelle deg hva du har gjort gærent, du må bli med oss på stasjonen, kan de si. Ja. Og der blir det litt sånn papirarbeid, og der skjer det ting. Ja. Men før det så trenger de kanskje ikke å gjøre det. Nei. Og vektere er jo i stor grad politiets stedfortredere, fordi politiet har ikke mulighet til å holde kontroll på alt mulig på Oslo S. Det har de ikke mannskap til, og alle andre steder man trenger vakthold, og derfor så leier man inn private vaktselskaper. Og når de sier, ja, nei, men vi har fått instruks om at det er forbudt å fotografere her, så er det ikke så lett for deg å liksom begynne å skulle slå opp og lete opp en nettside hvor det kanskje står, eller som vår kollega gjorde, ringe Bane NOR og få dem til å fortelle vekteren at det er lov det han gjør. Du gjør jo ikke sånt. Og jeg kontaktet Sporveien etterpå for å spørre hvordan det var der. Og der virker det som det ikke er lov å fotografere. Men de ser gjennom fingrene med det, sier de, det har aldri vært noe issue. Nei, så hvis du ikke gjør dette her profesjonelt, så er det ikke noe problem. Og så sier jeg, men hva hvis du gjør det profesjonelt da? Ja, da skal du søke på forhånd. Ja. Så hvis du er pressefotograf, og du tilfeldigvis er på T-banen, og det tilfeldigvis skjer noe nyhetsverdig, skal du da sende inn en søknad om å få lov til å fotografere det? Ja, først. Først. Og dette nekter de egentlig å svare på da. Det ville de ikke forholde seg til, så der fikk jeg ikke noe tydelig svar. Nei, men det er jo som de sier, det har kanskje det ikke har skjedd for ofte, sånn at det har vært et problem før, at det liksom ikke har forholdt seg til det noe særlig. Og da er det jo tilfellet at det er bare noen vektere som kjeder seg på jobb, og de vil bare finne noe å gjøre. Og de tenker sånn, ok, her er det en person som tar bilder. Men hvis de ikke er der, ofte er til irritasjon, hvis de ikke gjør noe gærent, hvis de ikke på en måte plager noen, eller tar mye plass, så ser jeg virkelig ikke hva problemet er uansett. Nei, men da blir det jo opp til vekternes skjønn. Ja, ikke sant? Og vekteres skjønn skal man være litt forsiktig med. Ja. For da kommer det jo helt an på om de har en god eller dårlig dag på jobben. Ikke sant? Det er nettopp det. Altså. Så man kan ikke overlate til det heller. Selv om jeg spurte leserne våre om noen hadde hatt dårlige erfaringer på T-banestasjoner eller kollektivtransportstasjoner i Oslo, og jeg fikk ingen tilbakemelding på det. Så antagelig har de gitt veldig tydelige instrukser til vektorselskapet om at det er greit innenfor rimelighetens grenser. Eller noe sånt nå. Og så har de et annet vaktselskap enn i Oslo SR. Ja. Kanskje det. Og det er litt sånn... Ja, men hva er det som er lov og ikke lov, det er sånn konkret? Sånn konkret så skal du vel ikke fotografere militære installasjoner. Ja. Ferdig. Private så, områder, så er det jo private som styrer det. Akershus festning, for eksempel? Akershus festning er nok lov, for den er jo ikke noe aktiv. Altså, du har jo noen brakker og sånn. Ja, det er mer turistdestinasjon, kanskje. Men hvordan de kanonene er plassert, det tror jeg ikke betyr veldig mye for nasjonens sikkerhet. Altså. Det er ikke så farlig. Nei, og det er jo en severdighet turistdestinasjon. Destinasjon. Ja. Så det er ikke noe problem, men hvis du drar ut på en eller annen militærforlegning og begynner å fotografere, i gamle dager var det forbudt å fotografere på flyplasser som hadde militære installasjoner. Så på Gardermoen, mens Fornebu var flyplass, kunne du ikke, for der var det militært, og Sola kunne du ikke, og Værnes kunne du ikke fotografere, men det ble også opphevet etter hvert da. Men fotografere er en ting, publisere? Publisere er jo noe annet igjen. Ja.
Og da kommer jo GDPR også inn. Hvem har du lov til å publisere? Og hvis noen ikke har fått med seg det, så var jo det noen regler som kom inn i spill for, hvor mange år siden er det nå? 4 år siden? 5 år siden? Ja, noe sånt, noe tror jeg. Ja, det er kanskje litt lenger. Og det er jo rett og slett europeiske personvernregler. Ja. Hva skal du kunne reservere deg selv mot egentlig? Ja. Og dette er grunnen til at vi har disse cookiesene som dukker opp hver gang vi skal inn på nettsida, er det det? Som du må trykke ja eller nei på. Ja. Det er blant annet det, ja. For da legger de jo igjen spor på PC-en din som sporer alt mulig rart du driver med. Ikke bare på deres nettside, men overalt, hele tiden. Og det skal du da kunne beskytte seg mot. Ja. Og sånn er det jo med fotografering, med filming. Går du på gata, og så kan du ta bilder av egentlig hva du vil. I hvert fall i Norge. Men du kan ikke publisere hva du vil. Så stikker du kamera opp i trynet på en eller annen uvitende person som står og piller seg i nesa på gata, så kan du ikke bare legge ut det bildet. Men hvis han piller seg i nesa mens han er på en demonstrasjon, så kan du legge ut det bildet. Ja. For da har han oppsøkt et offentlig sted hvor han må anta at det blir fotografert, og da har han ikke det vernet lenger. Så det er som å gi tillatelse til å bli fotografert. Og så finnes det en masse sånne mellomting. Hvis du driver med gatefoto, og det er én person i mengden, så er det ikke noe stort problem. Hvis det er én identifiserbar person, eller to identifiserbare personer i bildet, så er det noe annet. Ja. Og dette gjelder publiseringen. Og så er det selvfølgelig en del land hvor det er mye spesielt. I London var det jo lenge sånn at du ikke kunne bare gå rundt på gata og ta bilder av, kom politiet og stoppet deg og lurte på hva du tok bilder av, og du fikk trøbbel med politiet, rett og slett, fordi du tok bilder på gata i en så turistifisert by som London. Ja. De har også, jeg vet ikke om de endret på det, men for noen år siden så innførte de en regel om at det ikke var lov å fotografere barn i parken. Og det var sikkert for å stoppe pedofile som lå i buskene med lange teler, men det innebar jo også at du hadde ikke lov til å ta bilder av dine egne barn i parken. Såpass, ja. Ja, du kunne ikke bare ha piknik i parken og ta bilder av barna dine mens de satt og spiste. Nei, ok. Og da begynner det å bli en del begrensninger på en del friheter som man tar for gitt i et liberalt land, egentlig. Og der kan jo også problemet komme inn ved at politi og vektere, de tolker reglene kanskje litt forskjellig. Ikke sant? Hvis du sier at du ikke har lov til å ta bilder av noen barn, som da inkluderer dine egne barn, men kanskje reglene er skrevet sånn at du ikke skal ta bilder av andres barn, men du orker ikke å være spesifikk nok på det. Og hvis de leker på klatrestativene, så tar du bilder av dine barn, men da kan du si at ja, det er bare mine barn jeg tar bilder av, men så kommer det andre barn med på bildet, og for å hindre alle de tvilstilfellene, så har de bare sagt nei. Ja. Men det blir kanskje litt som å drikke i parken i Norge. Ja. Det er sjelden politiet slår ned på det før du blir over stadiet og begynner å lage bråk. Veldig. Så lenge du sitter der og deler glass vin med gode venner, så er det ingen som bryr seg. Og det kan godt være gjeldig i England også, men du vet ikke lenger. Og da blir liksom ordet ulovlig veldig feil å bruke, tenker jeg. Bare sånn, det du gjør nå er kjempeulovlig. Og du kan liksom ikke sammenligne det som å bryte en annen lov som er enda verre. Nei, jeg tror ikke du får noe pedofilidom, seksuelt overgrepdom mot deg for å ta bilder av dine egne barn på en piknikparken. Det tror jeg ikke du gjør. Nei. Men du tar litt bort den der gleden av å fotografere familien på piknik da. Hvis du må se det over skulderen for å se om det er noen som ser hva du driver med. Ja, ikke sant. Det blir sånn. Da føler du at du gjør noe feil, kanskje? Ja. Det er litt det når du tar bilder også og publiserer også, hvor intensjonen din er egentlig bare å dele fine øyeblikk, men da noen andres har en annen, tror at du kanskje har en annen intensjon da. Og det er slik de kommer inn i situasjonen da, sånn med. For eksempel hvis det er en gatefotograf som tar bilder av deg, hvor du egentlig ikke er motivet på noen som helst måte, du er bare bakgrunnen. Men du blir kanskje litt oppgitt av at de går rundt og tar bilder, og du føler deg ukomfortabel med det. Fordi man merker alltid når du blir tatt bilde av. Det er en sånn intensjon vi har noen ganger, at du merker at et kamera er på deg litt. Og da lurer du liksom på, det er noen som synes det er ubehagelig, mens det er andre som... 99% av folk går bare rundt og ikke bryr seg. Jeg synes det er ubehagelig når folk står på T-banen sånn og ser på en video. For da vet ikke jeg om de filmer meg, eller om de ser på en video. Men det er det som, med en gang mobiltelefonen på T-banen peker litt opp, og de ser på en måte i, så merker du at kanskje de tar bilder av det. Men de tar jo vanligvis bilder av seg selv. Altså, de fleste bilder som blir tatt er jo av seg selv nå. Ja. Du har jo... Det er nesten bare du som er interessert i å filme og ta bilder av meg, vet du. Ja, jeg synes det er kjempegøy. Det ser så fin ut at det...
Men det er jo noen da som, ikke at jeg har opplevd det så mange ganger, men jeg tror mange som tar bilder på gata for eksempel har opplevd det. Mm. Og jeg har hørt om situasjoner hvor altså, det kommer folk som er i bakgrunnen og sånt, at jeg vil ikke bli fotografert. Mm. Så er det sånn, ja, men jeg fotograferte ikke deg. Jeg fotograferte jo denne gaten. Mm. Om du er her eller ikke, har veldig lite å si. Mm. Hva gjør man da? Nei, altså, det er jo vanlig høflighet å gjerne ta bildet først, og så spørre etterpå de som det angår. Og så er det noen som det egentlig ikke angår, som later som det angår dem, ja, og det kan jo bli problematisk. De føler de er viktigere enn det de egentlig er. Ja. Det noen har, vet jeg, er jo at de går med noen visitkort med adressen til der hvor de legger ut ting. Mm. Og så sier de, jeg publiserer her, du får se hvordan bildet ble, og kontakt meg hvis du, synes det er ubehagelig. Ja. Du må på en måte gjøre det litt vanskelig for dem. Mm, ja. Du må jo det. Men jeg hadde en situasjon hvor jeg måtte slette foran dem. Ja. Det, som ble ja, det skal bildet. Du ikke måtte, fordi du har ikke, det er ikke noe forbud mot å ta det bildet. Nei. Det er forbud mot å publisere det bildet, og det kan være i enkelte tilfeller forbud mot å beholde det bildet. Men selve fotograferingen er egentlig ikke forbudt. Mm. Og hvis noen da kommer og blir veldig, veldig vanskelig, så får du bare si, nei, men jeg kommer ikke til å publisere det. Eller si noe sånt som at da får du ta kontakt med meg når du har sett bildet. Eller noe sånt. Ja. Og så sier de, ja, hvor kan jeg se det da? Ja, nei, det vet jeg ikke enda, for jeg vet ikke hvor jeg kommer til å publisere det. Men ser du det, så sier fra. Og hvis du ikke ser det, så er det kanskje ikke noe stort problem. Ja. Tenker jeg. Det er ikke så farlig. Nei. Men man skal være nøye på det, fordi at veldig mange vil jo strekke de grensene og si at det der var et jævlig kult bilde, men jeg rekker jo ikke å spørre folk før det har gått. Mm. Da driter jeg i det. Eller jeg gidder ikke spørre folk. Så det driter jeg i. Og det, da begynner det å pushe grensen, og det blir ikke bra det heller, for hvis man gjør det for mye, så tenker folk at, ja, men disse fotografene, de spør jo aldri. Mm. Og blir mer skeptiske enn det ville vært hvis du hadde prøvd å spørre, da. Har du kunnet? Men du var jo inne på et tema før vi tok opp her, og det var jo den forskjellen mellom at du tar bilder med et kamera og bilder med mobil. Ja. Det å ta bilder med mobilen, det har ikke folk noe særlig imot. Nei, og den sliter jeg veldig med, rett og slett. Fordi at mobilkameraene i dag er så gode, de brukes jo profesjonelt. Altså, hele tiden på NRK, på Dagsrevyen, så ser du jo ting som er filmet med mobil. Ja. Til og med NRK-korrespondenter står og filmer seg selv med mobil. Mm. Og nyhetssaker, du får jo mye bedre dekning av nyhetssaker, fordi det er alltid en mobiltelefon i nærheten, det er alltid en mobilfilm eller mobilbilde å finne. Og kommer det på Dagsrevyen, så ses det flere enn hvis du bare tar et bilde på egen hånd med et stort kamera. Ja. Så jeg er ikke sikker på om jeg skjønner den forskjellen, men jeg ble senest stoppet, det var riktig nok i et land langt unna, på et kjøpesenter, hvor vakta sa at beklager, du har ikke lov til å fotografere med kamera, men du kan bruke mobiltelefonen din. Jeg er ikke sikker på om jeg skjønner hvorfor. Jeg har vært på museer også, hvor de sier det samme. Ja, ikke sant? Og på en del museer så er det ikke lov til å bruke blitz, for eksempel. Ja. Men det er jo, i dag så er det mange flere mobiltelefoner som har blitzlys enn det er kameraer som har blitzlys. Ja. Så det burde jo heller ikke være greia. Så jeg er ikke sikker på om jeg skjønner, men det har nok noe med hva noen tror at kan brukes kommersielt. Ja, det er det. Men kan ikke et mobilbilde brukes kommersielt? Jeg tror det er mange som tror at de ikke kan gjøre det. Ja, for det er ingen influensere som bruker mobiltelefon. Nei, ikke sant? Det er nettopp det, ikke sant? Og det er ikke kommersielt det de driver med. Ikke det helt tatt. Så jeg tror det er litt det at det henger litt bak det at man ikke helt skjønner at mobiltelefoner brukes kommersielt enda. Mm. Og at intensjonen, igjen der går vi inn på intensjonen, at du tenker sånn, intensjonen din er ikke å bruke dette i en profesjonell setting. Intensjonen er å bare dokumentere til dine venner og bekjente at her har du vært, eller få et minne. Ja. Og det er intensjonen, men mobiltelefonen kan gjøre så mye mer enn det nå for tiden. Mm. Så det kan 100% brukes som et profesjonelt verktøy. Jeg har hørt om det også sånn, det er en YouTuber som jeg følger som heter Casey Neistat, og han var en av de største vloggerne, da han blogget sånn 800 dager på rad eller noen sånne ting. Og han var invitert på den der Met-galaen i USA. Og da fikk han beskjed at kamera, det kan du ikke ta med. Det er ikke lov, i det hele tatt. Fordi du er ikke her som presse, og du skal inn og sånne ting, vi vil ikke at du skal ta med kameraet ditt. Og han bare, ok, greit. Men det var ingen som tok for hans mobiltelefonen sin. Så Nei. Den gikk han jo bare rundt med og filmet med den. Mm. Og han sa jo det også, bare sånn, hva i all verden er det som er forskjellen? Bare sånn, det er jo virkelig ikke noe forskjell mellom mobiltelefonen min og kameraet mitt. Jeg får akkurat det samme innholdet med begge to. Ja. Så han skjønte jo virkelig ikke forskjellen der. Nei, du gjør jo ikke det. På konserter så ser jeg det litt. På konserter så slipper du ikke inn med kamera, men de kan jo ikke beslaglegge alle mobiltelefoner. Nei.
Og det har kanskje med logistikken å gjøre. Men du kan ikke ta et kommersielt brukbart konsertbilde fra salen med mobiltelefon. Det kan du ikke. Jeg vet at det er flere, det er et par stand-up-komikere som har begynt med det nå, at de ikke tillater mobiltelefoner heller. Mm. Fordi da begynner folk å filme ting ut av kontekst, som blir sagt, og publisere det, og så bestemmer de sannheten om hva komikeren sier på scenen, uten konteksten rundt. Mm. Og da har du bare et sitat fra en stand-up-komiker på scenen, filmet fra publikum, og da er det sannheten før deres film fra stand-up-showet kommer ut. Ja. Ikke sant? Så der Dave Chappelle for eksempel er veldig sånn streng på det, sånn tillater ikke mobiltelefoner i publikum. Men det er også det at liksom, de ønsker ikke å se bak en, at du holder opp foran ansiktet ditt en mobiltelefon. De ønsker å se deg. Publikummet, det er de du snakker til. Det er deg som de snakker til. Det er du som har kjøpt billetten. Mm. Ikke alle vennene dine på Instagram som du deler dette til. Og det er jo også sånn at det er deres innhold som blir delt. Mhm. Og de har publiseringsrettigheter til innholdet, ikke du. Mm. Det er helt riktig, og det er jo en del steder hvor de sier det er ikke lov til å ta bilder eller fotografere med mobiltelefon. Mm. Går du på teater, så sier de det, for eksempel. Ja. Og noen steder så har de jo vakter blant publikum som passer på at du ikke gjør det. Det burde ha det på kinoer også. Folk som bruker mobiltelefon på kinoer, i en kinosal, det synes jeg burde være veldig strengt. Det burde det, men jeg tror det er en egen plass i helvete for dem. Ja. Så det tror jeg noen tar seg av etter hvert, i hvert fall. Jeg var i Nederland på en veldig sånn liten kinosal, hvor vi så den der irske filmen som jeg ikke husker navnet på akkurat nå. Det er den samme som lagde In Bruges, som har laget den filmen som kom ut i år, tror jeg det var, eller fjor. Og da var det en som satt på første rad og filmet scener fra filmen. Altså lange scener. Ja. Og det verste var at han hadde jo skjermen sin på, og du, i en mørk sal så ser du den skjermen veldig, veldig med en gang. Mm. Og det var en liten sal også, så den spottet vi på. Men han skjønte ikke selv, tror jeg, at også blitsen hans var på. Så lyset på mobilen lyste opp på skjermen. Nei! På kinosalen. Og jeg ble så irritert. Det eneste jeg tenkte på mens jeg satt og så på, var liksom... Det var ingen som begynte å kaste popcorn på han? Nei, men jeg vurderte å gå ned og bare sånn, vet du hva, hva er det du driver med? Bare sånn, jeg ble skikkelig irritert på han. Og det var en sånn situasjon, men han gjorde det igjen og igjen og igjen og igjen. Og, sånn, og da tenkte jeg sånn, ja, men det der, som du sier, det er en egen plass i helvete for folk som det. Fordi jeg bare sånn, jeg skjønner ikke. Går du 20 år tilbake? Det var jo denne måten å piratkopiere filmer på. Ja. Da satt man jo med kamera og filmet filmen av lærrettet, og så la man ut på en DVD eller en VCD og solgte det. Og hvis du sitter helt bakst i salen, så er det ingen som legger merke til det, for så vidt, med mindre hvis du skrur av lys på mobilen, da, sånn som han ikke gjorde. Men så sitter du helt forrest da. Alle ser hva du driver med. Du sitter ikke der alene. Nei, og sånt burde jo vært noen som passet på, synes jeg. Ja. Og det er ikke verre enn at det står en kinoperson bak i salen, for man ser jo noen lyser fra alle disse skjermene. Man gjør det. Men det er jo ikke så mye for rettigheter som det er for irritasjon blant irritasjon. Publikum egentlig. Men vet du hvem de verste er? Nå er jeg vel litt rann off topic. De verste er, det er eldre folk. Aha. Fordi de skjønner ikke denne folkeskikken. Fordi jeg har sett det så mange ganger, og de gangene jeg har vært på kino nå, hver eneste gang jeg har sett noen bruke telefonen, så er det enten tenåringer eller senior. Ja. Altså pensjonister. Og de bare sånn, de sitter og skriver meldinger til folk og sånt, under filmen. Det er ikke noe viktig som de trenger å gjøre akkurat der og da. Men de bare sitter sånn der, å, nå har jeg fått en Snapchat av barnebarnet mitt, og så hyggelig og sånn. Du sitter og ser på en film, bare sånn, du trenger ikke gjøre dette her akkurat nå. Nå følte jeg meg veldig ung, for jeg driver ikke på sånn. Så nei, men det er bra. Men det er også sånn, etter pandemien eller under pandemien også, så ble det sånn at de publiserte filmer til streaming samtidig som de gjorde til kino. Og den er jeg veldig for. Fordi alle de som sitter med mobilen sin mens de sitter og ser på film, kan gjøre det hjemme. Mm. Og så sparer vi kinosalene til alle oss andre. Til de som er interessert i filmen og kinoopplevelsen. Som skjønner at det er visse steder hvor du skal legge vekk mobilen. Mm. Hvis du skal prøve å spore litt tilbake igjen, så har jeg jo et veldig sånn fint eksempel på hvor vanskelig ting kan være. Hvis du drar til Paris, og du tar bilder av Eiffeltårnet etter det har blitt mørkt, så ikke publisere det bildet. For det har du ikke lov til, med mindre du har søkt om det på forhånd. Fordi noen har copyright på lysinstallasjonen på Eiffeltårnet. Eiffeltårnet har jo ingen copyright på, for det er jo mer enn 75 år siden Gustav Eiffel døde. Men noen har copyright på lysinstallasjonen, så da kan du få besøk av noens advokatfirma, hvis du publiserer bildet av Eiffeltårnet i mørket.
Er det snakk om bare det som lyser opp Eiffeltårnet generelt, eller det lysshowet som skjer hver time? Begge deler. Begge deler? Ja. Ok. Så lampene inne på Eiffeltårnet? Nei, altså hvis du er i nærheten av Eiffeltårnet og tar bilder av tre av lampene, så tror jeg ikke det betyr noe. Men hvis du står på avstand og tar bilder av hele Eiffeltårnet, så du ser liksom hele... At det lyser opp. At det lyser opp, ja. Så kan du ikke publisere det. Og hvordan skal man vite sånt? Ikke sant? Og her kommer jo hele, ikke sant? Du vet ikke om du kan gå på et kjøpesenter og fotografere. Du er ikke helt sikker på om de personene i bildet, om du har lov til å publisere bildet av dem, og du vet ikke om det du tar bildet av er lov å ta bildet av. Og plutselig så er det ikke bare et etisk spørsmål når du tar bildet, men det er et juridisk spørsmål. Mm. Og hvor mye juss skal du kunne da før du går ut og tar disse bildene? Det er en utfordring, altså. Ja. Det blir veldig vanskelig. Ja, det blir veldig, veldig vanskelig etter hvert. Ja. Og jeg har jo vært i noen land som har en del rare og til del strenge regler på hva du kan fotografere og ikke kan fotografere. Og der er det en masse politifolk og en masse vakter som heller ikke kan disse reglene ordentlig. Mm. Og så er det da gjerne sånn at hvis du tar bilder av noe, og de er i tvil om du har lov til å ta bilder av det, så er jo spørsmålet, blir det mest bråk for dem hvis de plager en turist, noe de ikke bør gjøre for de trenger turismen, eller blir det mest bråk for dem hvis de lar turistene ta bilder av det når de ikke skulle tatt bilder av det? Mm. Og så er jo veldig mye av dette her ikke så opplagt at alle skjønner at du ikke skal ta bilder av det. Det kan være et monument noen steder til og med. Og da vet jo, hvis ikke politiet og vaktene vet dette her, hvordan skal du vite det? Mm. Og en jeg kjenner, han ble arrestert i Qatar, for han tok bilder av noe han ikke skulle ta bilder av, og mistenkt for spionasje. Og de fant jo ut i løpet av kort tid at han var ikke spion, han var jo bare en dum turist. Men da hadde jo den som kunne signere papirene for løslatelse hadde gått for dagen, så han måtte jo tilbringe natta i cella. Så han satt en natt i fengsel i Qatar. Fordi han hadde tatt bilde av presidentpalass eller et eller annet sånt. Vi hadde jo også han som ble tatt i Hellas også. Ja, Knut Bry. Knut Bry, ja. Tok jo bilde av en båt i Hellas, ja. Og ble ikke bare anklaget for, jeg tror han ble siktet for spionasje. Han kan ikke dra tilbake til Hellas nå, tror jeg. Jeg vet ikke hvordan saken har gått, men da vi hadde den så kunne han ikke det. For da var ikke saken avgjort enda. Og hvis den er avgjort i hans disfavør, så kan han jo heller ikke det. Men de var jo så lei av flyktninger, at de hadde jo da tilsvarende mye mot de som hjalp flyktningene. Og han tilhørte jo en sånn gruppe som prøvde å gi humanitær hjelp til flyktninger, og det ville de tydeligvis ikke Hellas eller greske myndigheter noe av. Mm. Så da tiltalte han for spionasje, fordi han sto på brygga, helt åpenlys, i dagslys, og tok bilder av en båt som gikk ut fra havna. Mm. For det de mente da var at den båten skulle ut og... Da kunne han advare flyktninger som var ute på havet mot at det kom noe kystvaktskip eller en eller annen sånn helt fjern ting. Men det var helt opplagt at de bare ikke likte den jobben han generelt gjorde, og tiltalte han for spionasje. Og det er sånne ting som gjør jobben vanskelig, da. Og det kan godt være at hvis han bare hadde vært en sydenturist, at de ikke hadde gjort det, for da hadde de ikke visst at man var med i en sånn organisasjon som ga bistand til flyktninger. Men det vet man jo heller ikke. Det er jo vanskelig å vite når du er ute og reiser også, da. Mm. Og det er jo spesielt med tanke på, vi kan jo gå inn på det også litt med dronefotografering. Mm. Der er det veldig strenge regler i visse land, ja. Hvor du blir stoppet på flyplassen, og dronen, som hvis du har med deg drone, så er det ikke stor sannsynlighet for at du får den tilbake heller. Nei, den blir beslaglagt. Den er borte. Den er borte. Men da er du jo heldig på en måte. For hvis det er forbudt, og den ikke blir beslaglagt, ja, og du bruker den, så er du mye større trøbbel. Ja. Da sitter en spionasjetiltale løst, altså. Mm. Så det skal man være veldig, veldig forsiktig med, og særlig land, holdt på å si, man ikke liker å sammenligne seg med. Det er jo mye strengere bare i Sverige enn i Norge. Men jeg tror ikke du som nordmann så lett får en spionasjetiltale for å filme med dronen i Sverige. Men gjør det i land som er litt paranoide, så... Jeg har vært en del i Marokko for å filme surfing og for å surfe selv, og da tar jeg alltid med kamera, og nesten hver gang jeg har vært der, så må jeg tømme hele kamerabaggen min på flyplassen før jeg kommer inn i landet. Ja. Bare det at du har en bag som ser ut som en fotobag, så må du det. Mm. Og da var det en gang hvor de spurte om jeg hadde med kamera. Mm. Men da sa jeg sånn, kameraet mitt lå jo på
bordet. Ja. Så spurte jeg, hva mener du? Nei, har du med dronekamera? Ja. Tenkte de da. Ja. Fordi det er også sånn at ikke alle som jobber på flyplassen vet alle reglene helt til punkt og prikke. Nei. Så de ser jo fotografi er ikke lov. Mm. Men de sier det er jo dronefotografi som ikke er lov. Ja. Så må være litt mer spesifikk da. Og da, var jeg liksom, da stilte jeg spørsmål før jeg svarte på sånn, hva mener du egentlig med, at jeg, med kamera? Og da er det sånn dronekamera, bare sånn, nei, det har jeg ikke med. Men igjen da, bare sånn, hvis du blir tatt i Marokko med en drone, på feil sted på feil tid, så kan det være veldig trøbbel da. Og jeg ble jo spurt også på forhånd med de jeg skulle surfe med, bare sånn, ja, men du tar med drone. Jeg bare sånn, jeg visste jo da at det ikke var lov, så sa jeg sånn, det er ikke snakk om engang. De bare sånn, ja, men hvis du bare tar det i baggen, eller bare, nei, nei. Fordi, som du sier, straffen for å bli tatt av det er ganske, ganske alvorlig. Dessverre. Dessverre. Men samtidig så er det jo spioner som bruker droner, og dermed så må de også være litt strenge. Vi så jo det i Norge når det kom en russer og brukte droner. Vi var veldig raske ute med spionanklager i Norge også. Mer fordi han var russer enn fordi han brukte droner, men kombinasjonen der var jo, gjorde jo mistenkelig med en gang. Så det er veldig, veldig viktig å sjekke det, også når du reiser rundt i Norge, med tanke på naturreservat og steder hvor det ikke er lov å ta... Flyplasser og sykehus og sånn. Ja, men også bare sånne steder hvor du... kan, hvor dronen faktisk kan fly opp, men du ikke skal fly dronene i et visst tidsrom, så må det også være veldig obs på det. Og avstand til folk, og avstand til... Så det er mye der man skal... Men det er jo for så vidt en helt annen diskusjon da. Ja. Men man må være oppmerksom på det. Absolutt. Så det er mye man må være oppmerksom på. Men så kommer vi jo til kanskje min store, store kjepphest da. Ja. Og det er jo sosiale mediers sensur. Hva de sensurerer, og hvorfor de sensurerer, og hva, hvilke muligheter du har for å gjøre noe med det. For de har jo selvfølgelig, altså da sosiale medier begynte å komme da, hvor man kunne publisere bilder, så ble jo det stort sett styrt etter amerikansk moralsyn, for det var amerikanske selskaper. Så du kunne ikke legge ut et bilde av en mor som ammet en baby, men du kunne livestreame en person som ble drept. Som noen tok livet av, du kunne filme mens noen tok livet av vedkommende, og det var greit. Så er det kommet restriksjoner mot det siste, og nå er det ikke lov å legge ut drap, det er ikke lov å legge ut selvmord, en del sånne ting. Jeg vet ikke hvor grensa for vold går, men det er blitt en god del strengere. Men fortsatt, en mor som ammer er stort sett fy-fy. Hvor skal grensene gå her? Er det grenser for hva du kan legge ut av metakritikk på Facebook og Instagram? For eksempel. Ja. Eller vil de stoppe hvis du er litt for klar i talen i din kritikk av dem? Og hva vil det ha å si for ytringsfriheten? Hva med politikk ellers? Det er jo mange som har til ordet for at man ikke skal kunne være offentlig uttale seg mot demokrati. Hva da? Ja. Er det ikke lov å være mot demokrati? Skal man ikke lov, få lov til å ytre seg hvis man ikke er tilhenger av demokratiet? Hva slags demokrati er det? Det er sånn, hvis, som du sier, sånn, så lenge du kan ytre deg om hva du vil, så lenge vi er enige i det du ytrer om. Det er jo gjort undersøkelser dette her. Jeg har vel noe tall på det her et eller annet sted, men det ble gjort en befolkningsundersøkelse i 2014 i Norge, om de hadde ganske mange forskjellige spørsmål om ytringsfrihet. Da. Og et av dem gikk på... det var vel hets av religion. Ikke religiøse, ikke mennesker, men ideen. Og 27% var helt eller delvis enige i at det burde være lov. 73% av befolkningen i dette landet den gangen, i den undersøkelsen, syntes ikke man skulle kunne hetse en religion. En religion er en idé. Det er kanskje mange religiøse der ute, og dette her er ikke noe kritikk av folks tro, det er ikke noe kritikk av menneskene som tror, men religion er i bunn og grunn en idé. Akkurat som kommunismen, eller kapitalismen, eller liberalismen, eller andre ismer vi har. Og enhver idé må kunne kritiseres. Ingen idéer har beskyttelse i loven, eller bør ha beskyttelse i loven. Man må kunne snakke om det, man må kunne diskutere det, og man må kunne si stygge ting om det, om folk er aldri så uenige. Og dette viser jo egentlig at folk flest i Norge er ikke tilhengere av ytringsfrihet. Mm. Vi er tilhengere av ytringsfrihet for oss selv, og for alle dere der ute som er enige med meg. Mm. Ja, ja.
Men, og der kommer også spørsmålet inn, bare sånn, ok, hva mener du med hetsing? Ja. Altså kritisering, hva menes med det? Mm. Menes det, hvis jeg hetser deg eller kritiserer deg, er det du som bestemmer den definisjonen da? Det kan være sånn at jeg bare stiller et spørsmål til hva du sier. Mm. Altså, hvorfor sier du det på den måten? Og så kan du si, jeg er fornærmet av det du sa nå, så derfor føler jeg meg krenket av det du sa, og derfor så er det du sier ikke lovlig. Men hvis du ber en psykiater om å lese Gamle Testamentet, så er det jo ganske opplagt at den abrahamittiske guden har veldig, veldig mange psykopatiske trekk. Så hvis jeg sier at Gud er en jævla psykopat, så vil jo det være hetsende for ganske mange. Og nå lever jeg i et land hvor det faktisk er lov, selv om bare 27% av dere der ute synes at jeg skulle ha lov til å si det jeg sa nå, så er det lov. Etter 2014 så er det lov. Men igjen, det er jo på en måte din tro også. Ja. Og det er jo det er basert på, er det ikke det? Altså, din tro, altså, du kan jo forsvare det og argumentere for hvorfor du synes det er sånn, og noen andre kan forsvare og argumentere for det motsatte. Og det er en debatt. Ja. Og det skal jo være lov. Ja. Men når man da kommer til å ta en koran og surre den inn i bacon og tenne på den, det er jo en helt klar hets av en religion. Og det har jo ingen konstruktiv funksjon. Og vi er ikke spesielt glad i bokbrenning. Det sender noen signaler som de fleste ikke synes noe herlig om. Mm. Men det må da ikke... Altså, skal man ha et liberalt samfunn, så kan man jo ikke forby ting man er imot. Mm. Det er jo et eller annet med at en rettsstat må ha noen prinsipper. Det var veldig mye snakk om det under Anders Behring Breivik. Fortjener Anders Behring Breivik en rettferdig rettsak? Mm. Og mange mente nei, for han er en jævla barnemorder. Og han er en jævla barnemorder. Men man kan ikke... Hvem skal bestemme når prinsippene skal vike? Mm. Du kan ikke gjøre det. Så han måtte få en rettferdighetssak. Og man kan være så imot om man bare vil. Og jeg er ikke noen tilhenger av dødsstraff, men om Anders Behring Breivik hadde gått med i dragsuget, så er det ingen som hadde grått for det. Men prinsippene må likevel være der. Han må ha rett til en forsvar, han må ha rett på en rettferdig rettsak, ellers er jo vi like ille. Det er det samme hvis du trenger nødshjelp og må ringe en sykebil. Ja. Så kommer jo sykebilen og hjelper deg, uansett hva du tror, eller hva du sier, eller hva du velger å ha som tro, så hjelper jo det deg med den hjelpen du trenger der og da. Og det er den samme rettigheten som alle har. Ja, så man trenger jo ikke provosere unødvendig, men det bør ikke være forbud mot det. Og jeg mener jo fullt og fast at det er en menneskerett å bli krenka. Du skal ikke kunne beskytte deg mot å bli krenka. Hvis du blir krenka, så er det egentlig en følelse som er inni deg, og ikke noe som angår så veldig mye resten av samfunnet, med mindre det er direkte hatprat, altså. Hvis du krenker en hel folkegruppe, så er det noe annet. Men en idé skal ikke ha vern i loven. Mener jeg. Og jeg vil til døden forsvare din rett til å være uenig i det. Ja, ja. Men jeg vil gjerne kunne diskutere det. Jeg vil gjerne at noen ikke skal forby den diskusjonen. Det er det gamle sitatet. Det er bare sånn, jeg er uenig i hva du sier, men jeg forsvarer din rett til å si det. Ja. Jeg vil til døden forsvare den. Jeg husker ikke akkurat hvem som sa den, men det er et veldig kjent sitat. Det er et veldig fint sitat, jeg liker den. Og det er veldig viktig. Men når det da kommer til publisering på sosiale medier, så gjelder jo ikke noe av dette her lenger, fordi at da er spørsmålet, hva tjener selskapet som eier de sosiale mediene mest penger på? Hva får flest nye brukere? Hva skremmer bort flest brukere? Og hva er det de synes er feil og riktig? Ja. Dem personlig? Ja. Og vi har jo hatt noen rants tidligere om bildene av palmjenta. Ja. For der lagde jo vi en TikTok-video. Det gjorde vi. Og jeg kommenterte litt på det bildet. Blant annet at det har vært sensurert veldig mye fordi hun er naken. Og antagelig ville TikTok sensurere det bildet. Og hva gjorde TikTok? De sensurerte videoen som vi lagde om det bildet, hvor du snakket om at det er feil å sensurere det bildet. Ja. Ja. Og vi tok jo opp det med TikTok, og vi fikk den faktisk til oss nå, så nå har TikTok godkjent videoer med det bildet på. Ja. Fordi foto.no tok opp dette her med TikTok, og fikk TikTok til å endre seg. Men man skal ikke trenge å gjøre det for hvert bilde. Nei. Vi har jo hatt fødselsfotograf Eva Rose her i studio. Veldig flink. Veldig, veldig flink, og hun tar jo bilder av mye rart som TikTok og Facebook og Instagram og disse her ikke liker. Så hun har jo fått slettet kontoen sin utallige ganger, men hun har nå hos Instagram og Facebook fått et unntak. Hun er definert i kategorien kunstner, og blir ikke lenger sensurert. Så klarer du det, så går det vist greit. Hun har jo en sånn der filter på bildene sine, som er sånn at du må godkjenne at bildet kan inneholde
visse ting. Ja. Så du sier ja til det, og så blir det vist da. Det er noen av bildene som er sånn. Men kontoen blir ikke slettet i hvert fall. For i mitt norske hode, så klarer ikke jeg å assosiere noe veldig seksuelt, hverken med en fødende kvinne, eller en jente som har fått svidda ryggen av palm og løper hylende nedover en vei. Mm. Bare fordi de er nakne. Jeg klarer ikke å sette likhetstegn mellom nakenhet og seksualitet. Det er selvfølgelig mye seksuelt som er nakent. Men det er også mye nakenhet som ikke er seksuelt. Mm. Og det finnes mye ikke-nakenhet som også er seksuelt. Det er ingen sak å lage et pornografisk bilde uten å vise kjønnsorganer. Og det er ingen sak å lage et ikke-pornografisk bilde hvor du viser kjønnsorganer. Mm. Så den der likheten mellom et kjønnsorgan og seksualitet, eller nakenhet og seksualitet, blir jo egentlig helt pervers. Men det har jo ingenting å si, fordi at store deler av verden er uenige med meg. Mm. Og da er det det som betyr noe. Det går ikke an å si, ja, men reis din moralske fane, Meta, og vis hva som er rett og galt her i verden. Nei. De har kun en fane, og den er økonomisk. Det er den eneste fanen så godt som alle selskaper i hele verden har. Alle kommersielle selskaper har. De skal gi mest mulig tilbake til investorene sine. Mm. Og da blir det jo sånn. Altså, i Øst-Asia så er det jo veldig mye sånn bluferdighet. I Afrika er det veldig mye bluferdighet. I hele Amerika, både Nord-Amerika og Sør-Amerika, er det jo det. Det er jo stort sett Vesteuropa og Australia og New Zealand som har en liberal holdning til nakenhet. Hvor du finner nudiststrender og... Ja. Men jeg synes jo at det er en av de fine tingene med for eksempel NRK, da, og hvordan det er satt opp. Det at NRK kan kritisere NRK og gjøre narr av NRK uten at det blir sett på som at det blir tatt ned eller sensurert eller på noen som helst måte fjernet. Mm. At der er det en plattform hvor alle disse reglene skal opprettholdes og at det ikke er noen investorer eller eiere som endrer på dette her basert på sine meninger. Mm. At det skal være en nøytral plattform. Mm. Og alle aviser i Norge egentlig skal jo ha en 100% altså vanntette skott mellom redaksjonen og eierskap og kommersielle delen. Ja. Men ingen redaktører som er glad i jobben sin vil jo glemme at de trenger å selge aviser og selge klikk for å kunne overleve. Så det vil jo aldri være helt vanntett. Og heller ikke NRK. NRK driver jo hardt og konkurrerer med de andre TV-kanalene om seere. Mm. Så de kommersialiserer seg på samme måten de også. Altså, Maskorama har jo ingenting med NRK å gjøre. Unnskyld meg, det må man kunne sende på TV 2 eller TV 3 eller TV et eller annet, hva som helst. Så det er jo ikke sånn i virkeligheten allikevel. Nei. Selv om man ønsker seg at det er sånn, og det er mye bedre akkurat den biten i ikke-kommersielle medier enn i kommersielle medier. Men hva gjør man? Altså, man sitter der med et bilde. Du har tatt et aktbilde, da. Ja. Du får ikke lagt ut noe sted. Nei. Akt har man malt i hundrevis av år. Lenge før det fanns noen fotografi, så var det en kunstform som het akt. Og det var å male en naken, vanligvis kvinne, som lå på en divan. Og i dag kan du fotografere en naken kvinne som ligger på en divan, men du får meg ikke lagt ut noe sted. Nei. Er det seksuelt? Hender ikke at nakne kvinner ligger på en divan? Det kan jo bli sett på som det av folk. Noen folk kan se på det som det, noen andre kan se på det som kunst. Så den er litt sånn i gråsonen, og der må på en måte litt sånn hvert bilde individuelt vurderes. Ja, men hvis jeg ligger der og skrever og gnir seg mellom beina, så skjønner jeg jo at det blir sett på som seksuelt. Ja. Og det trenger vi ikke putte hvor som helst. Det vet du hvor du finner hvis du er interessert i det. Mm. Men man kan ikke... Altså, man må jobbe mot den der at nakenhet er lik seksualitet, eller er lik pornografi. Og et nakent eller nesten nakent barn er lik pedofili, eller barnepornografi. Altså, se på Sally Mann. Sally Mann, amerikansk fotograf, tatt masse nydelige bilder av barna sine nakne. Og hun har havnet i kjempetrøbbel. Mm. Og dette her er ikke noe nytt. Det er 70-talls, eller kanskje enda 60-talls, kanskje til og med. Jeg husker ikke helt. Og de er jo, det finnes jo ikke noe seksuelt ved dem. Det er jo barn som leker, eller barn som sitter og prater, eller barn som gjør det barn driver med. Og da skulle du putte noe seksuelt inn i det, fordi man enten er tenner på det selv, eller fordi man tror det sitter en eller annen pervers person der ute og tenner på det.
ja, man skal være forsiktig med barn. Ja, hun skal være veldig, veldig, veldig forsiktig før hun legger ut offentlige bilder av barna sine nakne. Mm. Men, og den diskusjonen selvfølgelig en egen diskusjon, men å skulle gjøre det til noe skamfullt. Mm. Altså, det finnes ikke noe mer naturlig i hele verden enn en naken barn. Mm. Og skulle gjøre det til noe tabubelagt og skamfullt, der er det noe som skurrer hos meg, altså. Ja. Men det er jo det meste av verden. Og man ser jo det i Norge også. Skolebarn dusjer jo ikke nakne på skolen lenger. Det er ikke bare fordi det er tabubelagt, det er jo fordi også alle de andre barna har mobiltelefon. Mm. Og kan filme deg i dusjen. Men det er, det burde være en form for å komme tilbake på sporet, det burde være en form for reell ytringsfrihet på disse sosiale mediene. Hvor du kan publisere ting uavhengig av en privat økonomisk interesse. Mm. Det er ikke det som burde styre det. Og hadde de sosiale mediene vært en eller annen sånn liten obskur sideting, så hadde de ikke gjort noe. Men når det er det stedet alle ytrer seg, alle publiserer, så blir det forferdelig vanskelig når det styres av sånne interesser. Men det problemet jeg også har, det er at det er så... det styrer jo også sannheten. Altså folk har altså deres bilde på hvordan sannheten er. Fordi det blir bare publisert med en gang uten noen form for redaksjonell tanke eller gjennomgang på noen som helst måte. Mm. Du ser jo det veldig ofte når ting på andre siden av verden oppstår, og så er det et eller annet bilde eller video eller noe fra det stedet som blir delt, mm. og så er det ute på sosiale medier, og så er det sannheten. Mm. Selv om det kanskje ikke er den hele sannheten, mm. men det er brøkdeler av sannheten. Og på sosiale medier, så, men de bestemmer jo ved at det blir publisert uten noen form for bakgrunnssjekk, eller sjekking av kilder, eller være sikker på hvor denne informasjonen går fra, så er det sannheten plutselig. Mm. Mm. Og det er ikke noe, det er ikke noe sånn... Det har jo vært mye de siste dagene, disse 40 barna som var hogd hodet av en eller annen kibbutz i Israel, mm. som var hogd hodet av Hamas. Det er jo ingen som har klart å få bekreftet at 40 barn ble hogd hodet av, men noen hadde vi sett 40 døde barn, mm. og noen hadde sett at noen var blitt hogd hodet av, ikke nødvendigvis barn, men at noen i den kibbutzen var blitt hogd hodet av. Mm. Og så var de to tingene sammenstilt, og ingen klarer å finne kilden. Nei. Ingen finner bilder, ingen finner noen som har sagt det, men noen finner noen som har sagt en ting, noen har sagt en annen ting, mm. og så er dette blitt sammenstilt, og så er det blitt til at 40 barn ble hogt hodet av. Og så blir det plutselig den der viskeleken, da. Bare mm. sånn, du hører en sannhet fra den ene siden, og så går det gjennom 4-5 forskjellige personer, mm. og så til slutt så er det bare den konklusjonen du har kommet med. Mm. Og når konklusjonen er der ute, overskriften er der, mm. så er det plutselig sannheten, mm. frem til når det er motbevist. Mm. Men plutselig så blir det ikke motbevist. Da blir det bare druknet i all den informasjonen vi får ut om alt som skjer i verden hele tiden. Mm. Og så er det bare borte. Mm. Og det er det sannheten. Mm. Selv om det er null bekreftelse på at det faktisk har skjedd på den måten. Mm. Og så i en krigssituasjon. Det er jo noe, et engelsk uttrykk som heter fog of war. Ja. Det ligger en tåke over det hele. En informasjonståke. Mm. Og det eneste du kan være sikker på er at begge parter ljuger. Eller alle parter i en krig ljuger. Og hvis man skal sitere noen igjen, som jeg heller ikke husker navnet på, så er jo i en krig så er sannheten det første som forsvinner. Ja. Alle som rapporterer fra en krig har en agenda den ene eller den andre veien. Og man kan tro at norske medier er uavhengige. Hvis du ser hvordan norske medier rapporterer fra krigen i Ukraina, så er de jo alltid på Ukrainas side. Mm. Og det kan godt være riktig, men det er ikke nøytralt uavhengig. Og norske medier har noen land de liker og noen land de misliker. Så når de skriver om land de misliker, så skriver de bare det negative. Og når de skriver om land de liker, så skriver de stort sett bare det positive. Så, og land de er alliert med. Og land de er alliert med, ja. Så det blir veldig... Og så sitter vi hjemme og lurer på hvorfor gjør ikke folk i det landet noe med situasjonen hvis den er så ille? Og så er den kanskje ikke så ille. Mm. Se på India. Modi, statsministeren i India. Han hører jo forferdelig mye gærent om. Han er jo en hindu-nasjonalist, og han gjør jo det landet lettere for hinduister og forferdelig mye vanskeligere for alle andre, særlig for muslimer. Det vi ikke hører er at han jobber beinhardt for å fjerne fattigdom, for å utvikle landsbygda, for å gjøre levekårene for folk flest i landet veldig mye bedre. Kanskje ikke for muslimer, men for alle andre. Men det hører vi ikke noe om. Mm. Selv om vi har uavhengige medier i Norge, så at de er uavhengige betyr ikke at de ikke tar en side, dessverre. Men hva er det som selger mest, da? Ja, ikke sant? Hat og frykt. Mm, hat og frykt.
Det er liksom det som selges mest. Ja. Og det er det som vi klikker på. Ja. Vi klikker unntatt på... i Ukraina, hvor vi får masse nyheter om hvor bra det går. Ja. Og ikke så mye nyheter om når det ikke går så bra for Ukraina. For det ville være pro-russisk propaganda, og det er til og med journalistene redde for å skrive om, for da får de jo stempel på seg for å være pro-russiske. Og... det er det verste du kan være nå. Ja. Og det er også en ting jeg merker. Det er veldig, veldig mange mennesker ute som ikke klarer å skille mellom en unnskyldning og en forklaring. Mm. Hvis jeg prøver å forstå en situasjon, ikke forstå altså i betydningen og jeg forstår hvorfor du gjorde det, men i et globalt perspektiv da, så har vi jo helt siden 2. verdenskrig prøvd å forstå hvilke mekanismer det var som førte til 2. verdenskrig. Og det er veldig viktig å gjøre. Mm. Men det er ikke det samme som å unnskylde Hitler. Nei. Tyskland var marginalisert etter 1. verdenskrig, og de følte seg ydmyket, og de var, ikke sant? Og når det da kommer en stor og sterk mann og sier «Jeg skal gjenreise Tyskland som en stor makt», så er det en grunn til at det skjedde. Mm. Men ingen unnskyldning for at det skjedde. Nei. Og når noen prøver å forklare hvorfor Hamas gjorde som de gjorde, så er ikke det noe forsvar av Hamas. Men det er en måte å forstå på, for det er kun ved å forstå at vi kan hindre at det skjer igjen. Mm. Men det er det ikke noe rom for nå. Samme var det Ukraina-krigen brøt ut. Hvis noen prøvde å forklare hva det var som drev Russland til å gjøre det de gjorde, eller Putin til å gjøre det han gjorde, så ble man sett på som putinist. Mm. Det var ingen som ønsket å forstå situasjonen, de ville bare fordømme Putin. Ja, fordøm for all del Putin, men prøv likevel å forstå. Ja. Ellers så har vi ikke lært noe, og da er det forgjeves. Hadde dette noe med foto og publisering å gjøre, og ytringsfrihet? Det har jeg litt med tanke på at si du da, som en person skal prøve å formidle dette på sosiale medier, så kommer du aldri til å komme ut av den diskusjonen 100% uten noen som virkelig vil ha stemmen din fjernet. Nei. Det skjer jo ikke. Nei. Og det er det som kan være litt av problemet. Mm. Det er at liksom den debatten som, må ha, som man må ha, som kan være ukomfortabel, som kan krenke folk, som... kan få noen til å føle seg ukomfortable, den må jo bli hatt, som du sier, fordi man skal hindre at det skjer igjen. Og da må du forstå begge parter av konflikten. Mm. Man må forstå, det er alltid det viktigste, det er å forstå. Men at hvis du har sosiale medier og selskaper som ikke vil at den ene siden skal bli hørt på noen som helst måte, og de vil fjerne deres stemme, fordi de mener, og veldig ofte riktig også, at deres stemme er feil, men de må fortsatt bli hørt på en eller annen måte. Det trenger ikke være feil engang, det kan bare være at den gagner ikke meg. Ja, ikke sant? Og det er den der lille gråsonen der, da, mellom at bare sånn, ok, men du har feil, men at jeg mener at du har feil. Mm. Og du har makten til å liksom holde deg stum. Det er forskjell på å ha rett og få rett. Ja. Mm. Og det er også forskjell på hva er faktaene, og hva er det du føler er riktig og galt. Mm. Men i dag er vi i en verden hvor vi ikke engang vet hva som er fakta. Mm. For det første så er det så utrolig mye løgn der ute. Altså, filosofien, eller tanken til Donald Trump, er jo ikke at, jeg bare sier ting, for jeg synes det er gøy å si det. Det er jo en bevisst strategi at hvis jeg serverer én løgn, så kommer noen og sier det er løgn. Men serverer jeg 30 000 løgner, så er det ingen som kan ettergå alle de 30 000 og si hva som er løgn og hva som ikke er løgn. Mm. Og dermed så mister folk begrep om hva som er sant og hva som er usant, og da blir det sånn, ok, jeg velger enten å tro på han eller velger å ikke tro på han. Og de fleste, i hvert fall i Norge, har jo da valgt å ikke tro på Donald Trump og tenker at, ja, hvis han sier det, så må vi anta at det er løgn. Ja, det er litt det har blitt nå. Men så har du fanskaren hans i USA, som tenker akkurat motsatt, at hvis han sier noe, så må det jo være sant, fordi alle i Washington sitter og ljuger. Og så kan man demonisere Trump, eller man kan prøve å forstå hvilke mekanismer det er som gjør at folk velger å tro på han og velger å stemme på han. Men da er man kanskje en Trumpist, da. Men det er også en interessant diskusjon med tanke på hvem skal få publisere hva, og når ting blir publisert uten å bli faktasjekket. Mm. Så er jo det et eksempel når han ble jo bannlyst fra Twitter og alle andre sosiale medier, fordi han sa så mye usant, og sa så mye ting som var feil. Og det var jo, han fikk jo advarsel på advarsel på advarsel, man må slutte med det du gjør, hvis ikke så fjerner vi det. De har jo for så vidt en rett hos seg å fjerne ting som de mener er feil. Altså det er bare rett ut feil, 100% ikke riktig i det hele tatt. Mm. Men han har jo også sin rett til å uttrykke seg selv på en måte. Så det blir jo en sånn... Ja. Det er jo et problem i dag, fordi det ytres så mye. Mm.
I gamle dager så kunne man ettergå det som ble ytret. Ja. Eller til og med ikke nødvendigvis ettergå, men en redaktør kunne gå gjennom det på forhånd før det ble publisert. Og den muligheten har man ikke nå. Det kommer så mye at ingen har mulighet til å ettergå alt. Og sånn sett så skal de ha berømmes i sosiale medier for å legge på en sånn advarselgreie når det virker som dette her er sprøyt og oppspinn. Men jeg ser jo for meg ja, 1984 da. Mm. Dette ganger oss, dette lar vi gå gjennom, dette ganger ikke oss, det lar vi ikke gå gjennom. Ja. Boka altså, ikke årstallet. Ja, boka ja. Mm. Big Brother. Big Brother. Storebror ser deg, og storebror kontrollerer alt, og storebror har en måte å snakke på som kalles nytale i den norske versjonen, og som vi ser masse blant politikere. Mm. Husker du nærpolitireformen fra den forrige regjeringen? Nei. Nei. Den het nærpolitireformen, og den dreide seg stor... Senterpartiet? Nei, det var den Høyre og FRP-Venstre-KrF-regjeringen. Ja. De innførte noe som het nærpolitireformen, og det innebar stort sett å legge ned en masse lokale politiposter og politikamre. Ok. Og da kalte de det nærpolitireformen. Ja. Ja. Høres ut som det er det motsatte av det det... Ja, og det er et sånn typisk eksempel på sånn Orwellsk nytale da, som var i 1984. Krig er fred. Ja, ikke sant. Og sånn hadde de der. Ja. Ja. Så det blir mye fjas, og det blir mye svad, og det blir mye tåkelegging. Det er veldig, veldig mye der ute som ikke sies for at du skal forstå, men sies for at du skal bli enig. Eller skal godta det som blir sagt. Og det litt trist. Ja. Hvis politikerne våre ikke her for å gjøre landet bedre, eller for å fortelle deg hvordan faktisk ting men for å få deg til å tro at du enig, eller tro noe annet enn det faktisk hører jo på mange av dem, det så mye tåkeprat. De vil ikke si noe veldig konkret, for da kan det bli holdt imot dem, og Gud forby om de må stå inne for det de har sagt tidligere. Mm. Nå skal du kritisere pressen for å være så beinhard at de ikke tør å si sånn lenger. Men at det ikke er lov å skifte mening og alt mulig sånt. Men det er jo ikke mye som er i klartekst lenger, synes jeg. Alt skal være propaganda den ene eller den andre veien. Hva skal vi gjøre da? Hvordan skal vi konkludere med dette her? Hvordan ser fremtiden ut? Det er vanskelig å spå særlig om fremtiden. Nei, altså hvordan fremtiden ser, det er det jo helt umulig å si. Men man må jo prøve å styre... Altså, man må prøve å få en ytringsfrihetslov, kanskje i EU, til å begynne med, som ikke bare omfatter myndighetene, men som omfatter større deler av der hvor mye ting publiseres. Altså, paragraf 100 i grunnloven vår nå begynner jo med ytringsfrihet bør forekomme. Mm. Det er den første setningen i den paragrafen. Og den sier jo egentlig ikke så veldig mye. Ytringsfrihet bør forekomme. Mm. Og de kan jo ikke si at slå fast at det ytringsfrihet, for den jo ikke absolutt. Du kan ikke drive med hatprat, og du kan ikke drive med rasisme, og du kan ikke publisere bilder av seksualiserte bilder av nakne barn, og så videre, og så videre. Eller seksuelle overgrep. Og så står det lenger ned i paragrafen, så står det forhåndssensur og andre forebyggende forholdsregler kan ikke benyttes med mindre det er nødvendig for å beskytte barn og unge mot skadelig påvirkning fra levende bilder. Mm. Det er en av formuleringene i paragraf 100. Og hva er skadelig? Hvilke levende bilder er det barn og ungdom tar skade av å se? Er det opp til foreldrene å bestemme det, eller er det opp til hvem er det opp til å bestemme? Ja, eller er det opp til myndighetene, eller er det opp til den som publiserer, eller er det opp til barna selv å vurdere hva som er skadelig, eller det er veldig, veldig, veldig vagt. Ja. Og den kan jo tolkes basert på hvor krenket du føler deg av det som blir publisert. Mm-hmm. Hvis du skjønner? Mm-hmm. Du har jo aldersgrense på filmen, for eksempel, og som gir en liten retningslinje til foreldre. Ja. De vet hva barnet skal se på, men det er jo veldig enkelt å bare ignorere dem. Men også. I Norge så er det jo ikke noe... Jeg tror ikke du får noen høy aldersgrense hvis det er noen nakne mennesker, men du får høy aldersgrense hvis det er seksuelle ting som skjer. Eller mye vold. Men i USA så ville de jo ikke hatt noe lav aldersgrense hvis det var et nakent menneske i filmen. For det ville umiddelbart bli sett på som seksuelt. Men det var jo i Norge også hvor Life of Brian, Monty Python-filmen, ble bannlyst. For den var jo ansett som blasfemisk. Ja. Ja. Og den gang så hadde vi en blasfemiparagraf. Mm. Den har vi ikke lenger. Mm. I reklamen for den i Sverige så heter det at den her er så morsom at den er blitt forbudt i Norge. Ja, ja. Og det var det jo veldig mye debatt rundt. For det første så gjør det jo veldig klart at det er ikke Jesus. Brian i Life of Brian er ikke Jesus. Mm. Og det blir helt tydelig helt i begynnelsen av filmen, og
det er jo også helt tydelig at den gjør bare narr av religion. Den gjør ikke narr av den gjør ikke narr av kristendommen. Den gjør narr, egentlig gjør den ikke narr av religion, den gjør narr av religiøse. Ja, folk som er ute etter en religiøs bevegelse, ja. Og de trenger et svar på livet generelt. Ja. Liksom den saueflokk mentaliteten da. Ja. Det er det den gjør narr. Ja, og sier jo også egentlig at alle religioner er jo i større eller mindre grad sånn som dette her. Det er jo bare folk som følger fordi de har behov for å følge noe behov for svar. Ja. Men ikke noe kritikk av Jesus, ikke noe kritikk av kristendommen sånn sett, eller guddommene eller helligdommene. Så egentlig så var den ikke blasfemisk. Men det gikk ikke an den gangen den kom i 1981. Jeg husker jo Kirkevåg, Lystad, Mjøen, den gode gamle humortrioen. De fikk jo drapstrusler de, når de hadde sånne sketsjer hvor de gjorde nær prester. Ja. Det var det da enkelte mennesker i Norge allerede på slutten av 70- og tidlig 80-tallet altså, som mente at det burde man dø for. Ja. Hvis man gjorde narr av en yrkesgruppe. Ja. Som har morsomme krager og leker ringspill med prestekragene sine. Så folk vil ikke ha ytringsfrihet. Men har det gått riktig vei da, synes du, eller har det gått feil vei? Med tanke på hvordan det var før, og hva man kan gjøre før, og hva man kan gjøre nå? Litt begge deler. Man har jo fått inn, altså kristne i Norge har jo blitt stort sett mye mer tolerante overfor kritikk, for de har fått så mye av det. Ja. Men så er det jo kommet inn noen nye religiøse grupper som ikke er der ennå, og som ikke møtes med kritikk av typen religiøse ledere som springer rundt i lange kjoler og kaster ringspill med kragene sine, men hvor det gjøres på en mye, mye mer brutal måte. Mm. Og brenner du en koran, så får du ikke overbevist noen muslimer om at det er litt latterlig å ta seg selv og religionen sin så tydelig. Mm. Men hadde de vist en imam med turban som tar av seg turban og hopper tau med den, så tror jeg de hadde blitt litt mer vant til litt latterliggjøring av det. Jeg tror det hadde vært mye mer effektivt. Men det er blitt så steile fronter, ikke sant? Det er jo ikke lov til å være, man kan jo ikke være uenig lenger, for da er du jo enten ond, eller slem, eller fienden min, og du krenker meg, og det har du ikke rett til, eller lov til, og så videre og så videre. Det er ikke noe grunn til å bli krenket fordi noen er enig med deg. Det er ingen som er onde nødvendigvis fordi de er uenige med deg. Kom et argument tilbake igjen da, i stedet. Argumenter for hvorfor dette her er så viktig og så riktig for deg, i stedet for å bli krenket og sur og skulle kansellere eller ringe til sjefen og be dem gi dem sparken fordi de var uenige med deg. Merkelig. Ja. Skal vi konkludere med det, kanskje? Ja. Så hvis du tenker det, bare sånn, ja, men vær åpen for en liten diskusjon, ja. En liten debatt, ja. Og kunne forsvare hva du sier. Hvis du gjør det så enkelt da, hvis du hører noen som sier noe du er enig om, så spør hva mener du? Mm. Hva mener du med det? Og det gjelder Meta og TikTok og disse her også. Ja. Forklar det du sier. Mm. Jeg har lyst til å prøve å forstå det. Hvis du synes det er riktig å seksualisere et 9 år gammelt krigsoffer, så fortell oss hvorfor. Ja, ikke sant? Ikke bare sensurere det. Nei, bare si sånn, hva mener du? Ja. Bare sånn, fortell meg hvorfor. Hva mener du? Mm. Jeg er nysgjerrig. Mm. Jeg er nysgjerrig på tankegangen din. Ja. Fortell meg hvorfor du synes dette er riktig. Mm. Ja. Ja. Skal vi si at det var greit? Ja. Tusen takk til alle som orket å høre på denne ranten. Det var en liten rant. Vi ses igjen neste uke. Vi høres igjen neste uke. Men vi vil ikke fortelle hva som skjer. Nei. Nei, men det gjør det. Ha det bra. Ha det bra.